Velkommen til modul 5 multimedia i undervisning. Dette den største modulen i dette kurset, det vil si at det mest pensum og det en god del oppgaver. Jeg tenkte at vi skulle gå gjennom hva du finner i denne modulen. Først ut så tradisjonell videoredigering. Vi ønsker at du skal ha kompetanse i forhold til å kunne redigere video. Det opp til deg hvilket program du bruker til dette her. Vi anbefaler videoeditor som innbygd i Windows 10 for Windows PC-er, og vi anbefaler iMovie for dere som bruker Mac eller iPad. Oppgave 2, der skal vi jobbe med digitale fortellinger. Her får du mulighet til å velge mellom tre forskjellige programmer, og finner du et fjerde program som du kan løse oppgaven i, så du hjertelig velkommen til det. I oppgave 3, der skal vi jobbe med AR og VR. Augmented Reality eller Virtual Reality. Ellers med samlebetegnelsen Extended Reality. I denne modulen skal vi også jobbe en god del med 360-video. Hvordan det kan brukes til undervisning, og om du faktisk lager egne 360-videofilmer eller 360-bilder. Vi skal også jobbe ganske mye med podcast. Podcast jo en teknologi som mye i skuddet, så rent praktisk så det jo bare lydinnspilling og publisering, men podcast brukes mye i formidling blant elever, men også i forhold til formidling av kunskap. Med podcast har liksom alle fått en stemme. I oppgave 5 i denne modulen så skal vi jobbe med infografikk. Infografikk informative bilder som gir god informasjon. Og til slutt i denne modulen skal vi jobbe med green screen video. Det vil si at du bytter ut bakgrunnen på det bildet eller med den videoen du lager med en alternativ bakgrunn. Og det skal du få lov til å forsøke deg på i denne modulen.